Jens Petter er jo fra feil siden av Mjøsa, så hvis det blir buing her, så skjønner vi jo det. Vi får prøve å holde under oppe, det er ikke alt skyld. Kom igjen da! Klar, og Jens er klar, og så er de strenge på nedsignalet. Ikke slippe stangen fra øret, for da blir det underkjent hele løftet. Kom igjen da! Lett! Første er godkjent. Lett vending! Ja, rett opp! Ja! Easy! Det er fineste nedvendingen jeg har sett. Det er ekstra poeng bare på grunn av det. 130 kilo på en stor i start. Kom igjen da! Lett vendinga! Bruke beina! Bruke beina! Med spark fra! Kom igjen! Ja! Den er oppe! Da er Jens videre, da må du. Du har litt tid igjen, du kan prøve 140 kilo. Ja, kom igjen da! Kom igjen! Kom igjen da! Ta det sammen! 140 kilo! Kom igjen! Gjør det for Toten!